President. Norge byr på fantastiske opplevelser. Vi har kulturaktører, kunstnere, musikere og forfattere i verdensklasse over hele landet. Vi har verdens reneste mat og noen av de beste kokkene. Vi kan by på naturopplevelser hele året. Ren luft, høye fjell, trange fjorder, tørt innlandsklima, nordlys, ville dyr og multemyrer. I flere tiår har nordmenn reist på sykkeltur gjennom vinmarkene i Italia og Frankrike og kommet hjem med ost, skinke og vinopplevelser. Vi har akkurat samme muligheter her nord. De betalingsvillige opplevelsesturistene ønsker seg hit. De er ikke så opptatt av om sola skinner hver dag. De vil ha annen valuta for penger, og det kan vi gi dem. Vet statsråden at det finnes et skinkehotell i Valdres? At på Jevnaker ble et slitent hotellbasseng til et ysteri i verdensklasse? At Kork sin julekonsert ble spilt inn på en låve i Midt-Gudbrandsdalen? Eller at Anna Avdem satset på gardsysteri i Lesja og bygget en nydelig spisested formet som en ost? Eller vet statsråden at i Folldalen produseres bacalao i verdensklasse, eller at den stilleste helgen i året har blitt til verdens beste rakfiskfestival på Fagernes? Der er du heldig hvis du finner et overnatting i mils omkrets. Og dessuten så har vi verdens eldste juledamper i drift, og sånn kunne jeg fortsatt i det uendelige med mat, drikke, opplevelser og fantastiske overnattingssteder. Felles for alle de opplevelsene er driftige, modige og tøffe enkeltmennesker som følger en drøm, som ønsker å skape opplevelser i sin bygd, invitere flere til sitt hjemsted, dele av det beste de har, og som vil bidra med arbeidsplasser og skatteinntekter. En av hovedutfordringene i reiselivet er skuldersesongene. De fleste som driver inn opplevelsessegmentet i Distrikts-Norge opplever lavsesonger. Da er den store utfordringen hvordan en skal holde på folk og ha grunnlag for hele års drift. Hotell, restaurant og reiseliv er produkter med ekstremt kort holdbarhet. Den hotellsenga eller det restaurantbordet du ikke fikk solgt i dag er tapte inntekter for alltid. Er det ikke gjester eller aktiviteter i mai og november, har du ikke jobb til de ansatte og må permittere, og det er alvorlig for bedriften, men også for de ansatte og for bygder i hele Norge. Det konkurranseutsatte private næringslivet i Norge er flinke på beste praksis. De deler kunnskap og erfaring og spiller hverandre gode. De jobber sammen på tvers av fag, lærer av hverandre og driver hverandre framover. I innlandet som jeg kommer fra har industrien få eller ingen naturgitte fortrinn. De lykkes bare fordi de er best, mest effektive, til å stole på og fordi de inntil nå har hatt stabile og forutsigbare rammevilkår. Opplevelsesnæringen kan lære av industriens deling og samarbeidskultur, og statsråden kan bidra. I lavsesong kan det med fordel legges til rette for arenaer der aktører fra ulike deler av landene som lever av unike opplevelser kan møtes og bidra til hverandres utvikling. Det er tross alt når folk møtes det geniale oppstår. Det er stort potensial i økt eksport av opplevelser, noe som vil bidra positivt for verdiskaping, inntekter, bosetting og tjenesteyting i hele landet. Det må vi legge til rette for er arenaer for samarbeid, samskaping, jobbing på tvers av sektorer, kompetansehevingstiltak der det trengs, og forenkling der det trengs. Det er et tankekors at de som driver innlandsoppdrett, som er hele grunnlaget for at Valdres fylles til randen av tilreisende første uka i den ellers så mørke lange novembermåneden, når rakfiskfestivalen går av stabelen, at de møtes av regelverk tilpasset oppdrett langs kysten. Det er ganske andre og langt færre, til å påstå, utfordringer med kontrollert innlandsoppdrett av fjellrøtt i det glassklare fjellvannet i Valdres. Derfor er det grunn til å se på om det regelverket kan tilpasses det oppdrettet som er grunnlag for at så mange bedrifter kan holde sine ansatte i arbeid, også i november. Opplevelsesindustrien er summen av mange små og noen litt større bedrifter og veldig mange ildsjeler. Verktøykassa deres er ikke velfylt. Som reiselivsdestinasjon er Norge avhengig av summen av produkter vi kan tilby. De betalingsvillige turistene søker det unike, det autentiske og det personlige. Jeg skulle ønske statsråden ville legge til rette for møteplasser slik at de kan hente inspirasjon fra hverandre, bidra med verktøy for å bygge opp arrangementer i lavsesong. På den måten så vil vi kunne hente mange flere turister og langt flere foodies hit til Norge gjennom hele året.